Hallo folkens, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. I dag så skal vi lage en slags day in my life. Akkurat nå så er det tidlig på morgenen, klokka 5:07 på morgenen. Jeg skal straks gå til bussen til skolen. I dag skal vi jobbe, så jeg har på arbeidsklær. Så jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å filme på skolen. Hvis jeg er en sted jeg er alene eller noe, så kommer jeg til å filme litt da. Og si litt da. Men jeg kommer ikke til å gå og filme rundt folk, fordi det bare kleint. Så vi får se når vi ses neste gang. Klokka er for 5:07 nå. Og så får vi se når vi ses etterpå i dag. Så ja, vi snakkes. Hallo folkens, nå er vi tilbake. Jeg sitter nå i en dumper. Venter på at han gjøken bak der skal få lasta med graveren. Jeg tror det kan ta litt tid, men jeg fikk i hvert fall logga nå på skolen. Ser du maskiner? Der nede er en traktor, der er en hjullaster som ikke er fokusert i hele tatt. Men fokuserer på speilet. Der, når du fokuserer bak der. Her ser vi utsikten på Karles videregående skole i Serp. Så jeg sitter her da, venter. Unnskyld grave her. Jeg skrudde av dumperen fordi det bråka jævlig hvis han er på. Dere kommer. I forhold til å høre, jeg vet ikke hvor bra det høres på kamera, men jeg vet ikke hvor ille det blir hvis han er på og jeg vlogger, så jeg skrudde det av maskin. Nå kan vi høre igjen. Så hvis dere ikke vet hvordan dumper ser ut, så ser den sånn her ut inni. Det er en litt eldre, det er en hydrema eller annet. Det er nøkkelen. Her er bensin og drit, eller diesel da. Så sitter her. Bare chilleren, venter på at han bak her. Det er litt tregredet til død. Du må være litt dreven for å laste det vi driver med nå, og det er ingen av oss, så det tar litt tid. Så det er litt derfor det tar litt tid. Så ja, jeg vet ikke når jeg kommer tilbake, men vi snakkes i hvert fall da. Ok, så nå kjører jeg en litt større dumper. Den er ganske mye større også. Det her er en Moxie, etter annet. Det stopper noe mer på dette. Det står bare Moxie-plageren, den er litt større. Den ser litt annerledes ut enn jeg. Den har jeg gir på. Den ser litt annerledes ut. Det er mindre, den er litt helpen min, brått. Så den her er litt større. Han står fortsatt bak der og graver. Så den her er mye større. Vi koser oss med den, og den er litt tynnere da. Jeg håper dere hører det. Jeg hadde egentlig tenkt å prøve å vlogge den andre dumperen når jeg kjørte, men nå er det noen andre som bruker den, og den er der borte. Den er der borte. Så den andre som bruker den, så jeg bruker den her. Det er dritgøy. Jeg digger den egentlig. Så vi bruker den. Det er rett og slett det. Så snakker jeg snart. Ok, folkens, vi sitter her. Jeg er hjemme. Jeg har faktisk glemt å logge deg etter jeg kom hjem fra skolen. Klokka er nå kort på 10 på kvelden. Så jeg har faktisk glemt å vlogge, men det dere får se da, da fikk dere vite litt hva jeg gjør på skolen da, så jeg håper det var litt bra for dere, eller at dere likte det da. Så jeg har ikke gjort stort i dag. Jeg har vært en tur ute, men som jeg sa tidligere i vloggen, så filmer jeg lite når jeg er ute. Så sånn er det. Sånn er det. Men det her ble liksom vloggen da. Så jeg håper dere likte den, selv om den ikke ble så langt til slutt. Legg gjerne en kommentar hva du synes, og legg en like om du likte den. Og gjerne subscribe hvis du ikke har gjort det allerede. Og så håper jeg vi snakker en ny video neste uke. Fordi, som jeg har sagt, en video i uka. Så det er derfor jeg måtte lage denne vloggen her. Så jo, vi snakkes.